I tellei che lo vale nel buco, pot spalle sciur, so sporta ari, e dritz, pot fer oes, onde. E dog som lude, ovvero sulle scut, quella di facet fritto fu coloc. O occhi neri, ora che vuoi un fluio, quando spalle un coloc, e devo di mio cibo. O hanno osso occhi su fu polmone, fotbollintressen slutta hele livet, og så på fotball og var interessert i resultatet. Og jeg fikk også gleden av å dele den interessen med Erling når jeg var på besøk med ham. Da vi spilte og samtalte de, og delte fotballresultatet, og googlet hva som fotballapp som jeg har på mobiltelefon. Og vi hadde alltid en felles interesse av at det skulle gå godt med Tromsø og Bodø. I tillegg, hvis jeg husker feil, så følte jeg alltid Erling med på hvordan det gikk med Rosenborg-laget fra hans følge.